I dag, 7. juni, 133 år etter at Redningsselskapet ble etablert, så har vi benyttet Redningsselskapets dag til å markere åpningen av RS Nordatun. Siste skrue er skrudd inn, siste spiker er spikret. Nå er anlegget vårt komplett, og det har vært en fantastisk åpning med hundrevis av gjester. Redningsselskapets valg av landgrunn for sitt hovedkontor er en begivenhet av betydning, både for liten båt og for stor båt. Takk, Redningsselskapet, for at dere er våre voktere på vannet. Takk for at dere valgte Horten. Hjertelig velkommen hit, og jeg må jo bare si gratulerer til oss alle. Vi liker å si at redningstjenesten i Norge forvalter noe av det viktigste i vår kultur. Respekten for menneskelivet og solidariteten oss imellom når noen er i nød. Det var sant da Redningsselskapet ble etablert. Det er sant i dag, og så er det jo opp til oss som er her nå, og beholder denne sannheten inn i fremtiden. Å sikre verdens nest lengste kystlinje er en oppgave stor. For vann kan være frihet eller en utvei, men også en brå slutt på ens liv. Havet gir så mye, men tar også sitt. Det er 10 år siden den første ideen om Nordatun ble til, og en fremoverlent administrasjon med Rikke Lind ved roret og et modig styre med Nikolai Jarlsby i spissen tok en viktig beslutning om å kjøpe Norsk Maritim Utdanningssenter for å realisere ideen om et maritimt sikkerhetssenter og med en visjon om at det var mulig å bygge opp ytterligere fasiliteter for RS på landgrunn. Men for sjøsikkerheten i Norge er dette også viktig. Det at vi rundt her kan gjøre trening og mestre i veldig realistiske omgivelser. At vi har en svømmehall med fasiliteter som gjør at du kan simulere at du er ute på det åpne havet i storm, vind, kulde og mørke. At vi har et brandanlegg, at vi har et hovedkontor og at vi har bo- og spisefasiliteter rundt som gjør at vi kan leve og utvikle oss her nede. I tillegg så kan vi samles på tvers av alle ledd i organisasjonen og sammen jobbe for visjonen vår at ingen skal drukne og bidra til sjøsikkerheten enda bedre. I dag feirer vi den offisielle åpningen av Sjøsikkerhetssenteret. Dette er ett bevis på hva vi kan få til når vi i fellesskap tar et samfunnsansvar. Og det har vært helt fantastisk å se det store laget som i dag har stått sammen her ute for å fortelle hvor stolte de er på å få dele ideen og visjonen med oss, og hvordan de føler at de har en aksje og har bidratt inn i det flotte anlegget. Vi hadde aldri greid alene. Vi er et lag som spiller sammen. Å seile for selveste livet. Om det har hver skårunge drømt. Å være en topplanterne som svinger i storhavets takt og lyser. Hold fast der ute! Vi kommer. Vi er på vakt. Få seilene opp i tross. Med liv skal alt levende vernes. La det bli arv etter oss.